Hei alle sammen! I dag har jeg, Annelise og Ann Nelson lyst til å lese en bok til dere. Vi har ordnet oss et videostativ her, og så skal vi bare montere oss opp så vi sitter inn på boka. Så er det jo sånn da at jeg liker jo å lese på trøndersk. Og liksom fortelle boka, vi snakker jo dialekt. Etterpå, når jeg har lest boka til deg, så kan jo du ta og lese den selv. Det som er lurt da, at du kan slå av lyden, og så blar jeg, og så tar du pauseknappen til du har lest ferdig, og så blar jeg for deg igjen når du starter filmen. Denne her boka, den heter Ha deg vekk, og bak siden av boka, det kaller vi vaskeseddel, og der står det Jon grue seg. I dag skal han gå alene hjem fra skolen. På veien møter han en som skriker, ha deg vekk, her bor jeg. Han som har skrevet boka, han heter Sverre Henmo, det står øverst her. Og han som har tegnet, han heter for Øyvind Torsæter. Da skal vi snu og starte. Jon våkner og kjenner at han gruer seg. I dag skal han gå alene hjem fra skolen. Inntil nå så har mamma eller pappa fulgt og hentet han. Nå må han gå alene. Han har ingen noe til å følge med. Han er den eneste som bor den veien. Her ser dere rommet til Jon da. Sekken og senga. Han ser ikke så glad ut. Du klarer det fint, sier pappa. Du er flink, sier mamma. Nå har du blitt stor, sier begge to. På skolen spiser han ikke, han bare gruer seg. Nå sier de voksne at det er på tide å gå hjem. Jon går ut av skolen, bort den lange veien og inn på stien. På stien står en gutt. Han har rødt hår, fregnet og bar overkropp. Han skriker, ha deg vekk, her bor jeg. Jon stivner og står helt still. Så springer han alt han kan. Han springer tilbake til skolen, men nå er den stengt. Jon sniker seg ned til stien igjen. Gutten står der fremdeles. Ha deg vekk, skriker han. Jon springer en lang omvei. Når han kommer hjem, er han sliten. Mamma har kjøpt boller. Var det skummelt å gå alene, spør hun. Litt. Det var en gutt som ropte meg, svarer Jon. Kanskje han vil ha leik, sier mamma. Jeg tror ikke jeg, svarer Jon. Du skulle rope tilbake, sier pappa. Det er ikke noe farlig å rope litt. Dagen etter henter mamma Jon på skolen. De holder hender. Når de kommer til stien, holder Jon hardt. Det er ingen her, sier mamma. Ser du det? Jon slipper ikke hånda hennes. Kan du gå hjem selv i dag? Spør mamma dagen etter. Nei, svarer Jon. Mamma følger henne i to dager til, men de ser ikke gutten. Så må Jon gå alene. Han prøver å snike seg hjem. Men på stien spredt gutten fram, og Jon skvett. Gutten skrik, ha deg vekk, her bor jeg. Jon spring om veien hjem. Gikk det bra, spør mamma. I dag er det ikke bolla. Ikke så veldig, svarer Jon. Han skulle ønske at han hadde noen å ta følge med. Dagen etter går han om veien. Han kommer for sent hjem. Pappa spør om det er fordi Jon har hatt det morsomt på veien. Ja, ikke så veldig, svarer Jon. Mange dager går Jon om veien. Plutselig er gutten der igjen. Han skriker, her bor jeg. Jon fryser. Han blir redd. Men han er sint også. Og uten å tenke roper han, jeg bor her, jeg også. Når man fryser, så er det akkurat som man stivner i kroppen for at man blir så redd. Han roper seg tom. Føler verden stoppe. Gutten står helt still. Bare stirrer på Jon lenge. Da kan vi ta følge da, sier han. Så smiler han.
i slutten på boka. Hva kan vi lære av denne boka da, tror du? Det er ikke alt som er skummelt som er så farlig lær, kanskje? Ha en fin dag!